Vou te ler. Andreas sier han skal faen meg, jeg også. Andreas har nok litt mer høyde på, synes jeg. Nei, ikke engang. Han er jo litt på dekken, kanskje. Ja, han har jo 28 tommer dekk, ja. Vet du. Og så stiller han maksimalt av det som går. Ja, det er stubbe, vet du.